Hilde Henriksen Våge er professor i historie ved Universitetet i Oslo og seniorforsker ved PRIO. Hun har en doktorgrad fra Universitetet i Oslo fra 1997. Hun har publisert en rekke bøker og artikler nasjonalt og internasjonalt om Norges forhold til Israel, de ulike fredsforsøkene i Midtøsten og årsakene til konfliktene mellom Israel, palestinerne og de omliggende arabiske statene. Hun fikk i 2013 Sverre Steen-prisen for fremragende formidling av historie for boka Konflikt og stormaktspolitikk i Midtøsten, og i 2022 utga hun boken Spillet om Syria, også begge på Cappel Damm akademisk. Hilde kommenterer ofte konflikten i Midtøsten i norske og internasjonale medier og en mye brukt foredragsholder, så vi ser veldig frem til kveldens foredrag, Spillet om Syria. Vær så god. Tusen takk. Jeg er veldig glad for å få lov til å snakke om Syria, inkludert om denne boka som først drukna i krigen i Ukraina, og deretter så drukna den i hvert fall i den pågående krigen på Gazastripen. Og jeg gjør jo egentlig ikke annet for tida enn å snakke om Israel og palestinerne, og hvorfor dette går så fryktelig galt. Men det betyr ikke at ikke Syria faktisk er, jeg skal ikke si like viktig, men i hvert fall veldig viktig. Og det er en konflikt og et land vi bare har glemt og bryr oss ikke noe om. Så derfor så synes jeg det er på tide og av stor interesse burde være for de fleste å lære litt og friske opp litt om Syria. I september 2009, det var siste gang jeg var i Syria og i Damaskus. Og jeg har vært der mange ganger før det. Men da tok jeg med min ektemann, vår yngste datter og en vennefamilie på rundtur i Midtøsten med meg selv som guide. Vi fløy inn til Beirut i Libanon. Vi leide biler som tok oss videre inn i Bekaa-dalen, arnestedet for Hizbollah, hvor det ble ropt fra minaretene, død over Israel, død over Amerika, lenge leve Nasrallah, lederen for Hizbollah. Vi kjørte over Libanonfjellene og kom til Damaskus. En vilt fremmed mann kom med en gang bort og hilste pent på min ektemann, Geir. Han hadde aldri vært, altså han har jo vært gift med meg til et liv, men han hadde aldri vært i Midtøsten før. Så jeg tror han følte at han ristet mye på hodet og følte seg temmelig usikker på hva slags opplegg han nå skulle være med på. Men disse syrerne som kommer til å hilse på han, de sa sånn, welcome og welcome og welcome til Geir. Og han snur seg til meg og sier at, men unnskyld, hvorfor gjør de dette her? Hva skal jeg si nå? Og jeg kunne jo, eller jeg sa at du kan jo prøve med thank you, det går sikkert bra. Fordi at de ønsker deg bare velkommen til Damaskus og til Syria. Og dette er syrisk gjestfrihet. Og så kunne jeg liksom ha lagt til at de ser jo selvfølgelig på lang vei at vi er utlendinger, for de er ikke så mange her. Og dessuten fordi du er mann, så hilser de nå på deg og ikke på meg som de pleide å gjøre før. Vi var på vei inn i denne Umayyade-moskeen. Vet ikke om det er noen som har vært her. Yes, bakerst. To har vært her. Altså det er jo da den eldste og mest fantastiske oldtidsmoské. Jeg har vært her mange ganger. Og vi skal, og Syria er jo på en måte senter for de aller eldste sivilisasjoner, og hovedstaden Damaskus er den by i verden som har vært lengst sammenhengende befolket. Men før mitt lille reisefølge kunne gå inn her på denne moskeen, så måtte alle kvinnelige medlemmer ha på seg sånn, hva skal vi si, Robin Hood-kappe, sånn munkekappe, dekke hår og hud. Og det fikk vi, hvis vi ser den røde kuppelen ved siden av der, sånn cirka, der var det sånn lite skur hvor vi fikk disse kappene. Men jeg ble litt sånn nysgjerrig, for jeg snur meg da over gata, der disse trærne er, tror jeg omtrent.
og lurer på liksom, hva var dette for et sted? Og da viser det seg at rett over for denne moskeen, i en hage, så altså graven til Saladin, han som slåss mot Richard Løvehjerte og korsfarerne i Jerusalem. Vi går inn i denne fantastiske moskeen, og midt inni der så ser jeg et hus, den sånn, med et kors på toppen. Jeg tenker at dette da søren meg et kors. Så jeg spør vår guide, men unnskyld, ikke dette et kors inni en moské? Jo, jo, sier han riktig kry. Det her hodet til Johannes døperen begravd. Inni der. Vi skulle noen dager senere videre til Jordan. Vi kunne se til vår forskrekkelse hvordan sjåførene våre pakket om våre kofferter, fylte dem med sigaretter og sprit for å smugle dem over grensa. Og vi ble bedt om å holde munn. Sjåføren svetta og rullet penger som de gjør i Midtøsten i handa, og bestakk alle tollerne, og vi kom oss fint over grensa. Men jeg tenkte at det var en fordel at vi ikke ble stoppet. Jeg kunne underholdt her i en ukesvis om alle mine turer til Midtøsten. Siden 2011 så har det imidlertid sett sånn ut i Syria. Syria har vært arnestedet til en av de blodigste borgerkrigene vi har hatt i Midtøsten. Byer og store områder ligger i ruiner, og det et enormt behov for gjenoppbygging. Politisk situasjonen fortsatt kaotisk, selv om Bashar al-Assads regime, sammen med hans dårlige venner, Iran, Hezbollah og Russland, har gjenvunnet kontrollen over det meste av det syriske territoriet, og således vunnet denne krigen. Jeg skal nå dele ut fem sånne huskeknagger, for at Syria egentlig litt vanskelig. Og selv om dere godt skolert, så jeg ikke sikkert dere like godt skolert i Syria. For at dere skal forstå og huske dette historiske bakteppet som forklarer denne konflikten. Og den første, altså de fem knaggene skal jeg sette sammen etterpå. Så det liksom et poeng, hvis dere tror ikke jeg har det. Knagg nummer en alawittene. Alawittene bodde da i det der gul-oransje hjørnet rundt byen Latakia, et fjellområde. Det en minoritet på cirka 11%. De ikke sunnimuslimer, de ikke shia-muslimer, egentlig vantroa, ville kanskje vi sagt, og det alawittene som helt dominerende, og som denne presidentfamilien kommer fra. Vi ser pappa Hafez al-Assad og sønnen Bashar al-Assad, dagens president. Disse alawittene ble til tider utsatt for grov forfølgelse, fordi at de hadde tro og ritualer som skilte seg veldig fra resten av befolkningen. Det store flertallet i Syria sunnimuslimer, ca. 70%, og ulike kristne trosretninger utgjør sånn cirka i underkant av 15%. Og det altså dette Syria, med et sunnimuslimsk flertall, og med en rekke minoriteter, som da har fått og hatt en usedvanlig brokete og brutal historie. Dårlige kår for demokrati, det vil si ikke noe demokrati, blodige opprør, undertrykkende regimer, en helt ekstrem sterk satsing på militærmakt, og kanskje den verste politistaten vi har i hele Midtøsten. Og jeg kan forsikre alle at i Midtøsten vi har bare elendige regimer. Så hvis du verst der, så du egentlig ganske ille. Og da fra 2011, borgerkrig, og til slutt ble store deler av det syriske territoriet erobret av terrorister fra den islamske staten IS. Altså, hvordan kunne ting gå så fryktelig galt?
Lurer ikke dere på det når dere ser, jeg skal ikke nå si når vi nå ser bildene fra Gaza, eller når vi da så bildene fra Syria. Utbombede områder, flyktninger, døde syrere, enda flere døde syrere i Middelhavet, de dør hver eneste dag, fremdeles, prøver å flykte unna. Altså jeg ble sittende og se på nyhetene og lure på hvorfor er det ingen som forklarer meg årsakene til at dette går så galt. Og det var da jeg bestemte meg for å skrive boka Spillet om Syria. Altså, jeg kan vel ikke si at jeg anbefaler, men kanskje jeg sier det likevel. Jeg anbefaler da ny påskelektyre, Spillet om Syria, som du kan kjøpe etterpå for 350 kroner med min forfatterrabatt. Og grunnen til det er, ikke for at jeg skal tjene penger på en bok, for det gjør jeg ikke likevel, men at det er så viktig å skjønne dette regionale spillet i Midtøsten, som egentlig er såpass farlig hele tiden, selv om vi ikke hører om det. Så som historiker så gjør jeg da selvfølgelig det vanlige grepet og leter i fortiden. Og nå kommer da lynraske historieforelesningen. Vi ender i vår tid. Vær sikker. Jeg vil si at syrerne kom helt skjevt ut fra den dagen Syria ble opprettet som et fransk mandat i 1922. Og alle kan jo bare lære med en gang at fra 1322 til 1922 så hadde vi det kjempestore osmanske riket i Midtøsten. Altså, dagens stater i kjerneområdet i Midtøsten er falskt laget av stormaktene Storbritannia og Frankrike. For en gang skyld skal jeg holde våre venner amerikanerne utenfor. De var intenst opptatt av å sikre seg kontrollen over kjerneområdet i Midtøsten etter Første verdenskrig. Ingen av de statene vi har i dette kjerneområdet i dag eksisterte før Første verdenskrig og er falskt laget av stormaktene. Frankrike hadde da fått eller tatt det som i dag er Syria og Libanon. Og Frankrike var ekstremt opptatt av å sikre kontrollen over dette nye området og valgte å føre en splitt og hersk politikk. Hvis dere skal ha en oppskrift på hvordan dere lager et ustabilt land, kan dere bare gjøre som Frankrike etter Første verdenskrig. Frankrike etablerte ingen politiske institusjoner som fungerte. De hentet inn en høykommissær fra Paris og den franske hæren for å holde ro og orden på disse syrerne som de syntes var aggressive og umulige. Og det var jo fordi at syrerne kunne ikke forstå hvorfor de nå plutselig var plassert i et land de aldri hadde hørt om, nemlig Syria, styrt av Frankrike. Men det Frankrike var veldig interessert i, det var å få hjelp til å holde på plass dette uregjerlige landet. Og nå kommer da huskeknag nummer to, militærakademiet i Damaskus. Og hvorfor i all verden skal vi bry oss om at Frankrike oppretter et militærakademi i Damaskus rett etter Første verdenskrig? Jo, på militærakademiet i Damaskus, og enda viktigere i Homs, der var det gratis å gå. Det vil si at fattigfolket, minoritetene, alawittene, druserne og andre, de kunne begynne på militærakademiet gratis og få seg en militær utdannelse og karriere. De rike, ganske adelige sunnimuslimske familiene, de så jo med forakt på dette militærakademiet og sendte sine sønner til opplæring og utdanning i Europa. Når vi kommer da til 1946, så har Frankrike fått nok av Syria, sier takk for seg og drar. I løpet av de første 20 år i Syrias historie var det 21 militærkupp. Kaos. I tillegg så skulle framveksten av politiske partier ytterligere gjøre dette landet enda mer ustabilt.
Og her på 1930-tallet så kom det politiske partier, og det to som veldig viktige. Og nå kommer da huskeknag nummer tre. Dere har da alavittene, så har dere militærakademi i Homs, eller Damaskus, og så har dere, som kommer nå, det muslimske brorskapet. Hva er det muslimske brorskapet for noe greier? Og jeg er noen ganger litt uforskammet, synes egentlig det helt fint. Og da pleier jeg å si at det muslimske brorskapet, det å sammenligne med Kristelig Folkeparti. Og da blir alle som stemmer Kristelig Folkeparti, de blir dritsure og vil ikke ha på seg en sånn frekk sammenligning som at det muslimske brorskapet og Kristelig Folkeparti har noe med hverandre å gjøre. Og jeg sa dette her i Oslo Militære Samfunn, og der var det en mann, han reiste seg opp og sa at det var det mest uhørte han hadde hørt hele sitt liv. Alright? Grunnen er at, og jeg vet selvfølgelig hva det muslimske brorskapet er, grunnen er at det muslimske brorskapet og Kristelig Folkeparti mente begge at religionen var noe godt for menneskene. Og at religionen var det som burde ligge til grunn for statens styre og stell. Det muslimske brorskapet hadde oppstått i Egypt i 1922, ønsket at islamske verdier skulle stå i fokus, og den syriske grenen fikk veldig stor oppslutning. Og så vet jeg selvfølgelig at Kristelig Folkeparti har ingen militær gren som driver med terror og annet. Jeg vet også at Hamas har utgått fra det muslimske brorskapet, men det er dette som ligger i bånd for muslimbrødrene. Huskeknag nummer... Nei, nå har jeg glemt å skifte PowerPoint. Det var det muslimske brorskapet. Okay? Og så kommer mye rarere Baath-partiet. Det eneste lovlige partiet i Syria. Og hva Baath-partiet for noe greier? Jo, det er noe helt annet. Det er revolusjonært, sekulært, sosialistisk, sterk statlig styring, altså ikke noe religion her i gården. Og grunnen til det er jo selvfølgelig at som dere ser dagens president Bashar al-Assad er på plakaten. Når du er alawitt, så kan du jo ikke ha noe islamsk parti eller noe brorskap eller noe sånt å styre landet. Du må ha helt andre verdier. Så dette landet Syria, nasjonen Syria, skulle da bygge på Baath-partiet, sekulært, revolusjonært, sosialistisk, sterk statlig styring. Nå kommer den siste knaggen. Det er den kalde krigen, det vil si Russland, Sovjetunionen som det het. Og rivaliseringene under den kalde krigen fikk helt kjempestore følger for utviklingen i Syria. USA, Storbritannia og Frankrike var veldig bekymret for Sovjetunionens innflytelse i Syria. Særlig våre venner amerikanerne, de skjønte seg ikke på disse syrerne. Og noen ganger så tenker jeg at det hadde gått litt bedre borte i Washington hvis jeg hadde lest noen små historiebøker. Da tror jeg kanskje ikke de hadde gjort de samme feilene om igjen og om igjen. Men her kommer da følgende. Amerikanerne kunne ikke skjønne hvorfor syrerne ikke likte Frankrike. Hvorfor de var mot imperialismen og Frankrike. Kanskje ikke så veldig rart når du har opplevd det franske styret som syrerne hadde gjort. Amerikanerne skjønte enda mindre hvorfor Syria var så redde og fryktet Israel. Denne nyopprettet staten fra 1948, som Syria og de andre arabiske landene hadde gått i angrep på for å bli kvitt en gang for alle, og tapt så det suste. I Damaskus så var man egentlig ganske livredde for dette nye fremmedelementet i Midtøsten, som også var så gode til å føre krig. Og sist, men ikke minst, så skjønte ikke USA hvorfor syrerne var så bekymret for virkningen av det palestinske flyktningeproblemet. Vel, Syria, som de andre landene rundt, er ikke oljesjeiker og rike land, og de hadde fått hver sin store mengde med flyktninger, som de frykta for også da å destabilisere landet. Men Syria ville veldig gjerne ha våpen og penger fra Vesten.
Så de egentlig tiggde og ba i Washington om liksom vær så snill å komme på vårt vestlige lag. Men dette liksom skar seg hele veien. Det kom aldri penger, det kom aldri våpen. Og det var da denne andre stormakten, Sovjetunionen, som bare satt rolig og sa, men hei, hei, Syria, kom til oss. De skal få penger, de skal få våpenavtaler, de skal få beskyttelse, de skal få mulighet til utdanning, og så videre. Så i 1957 takket Syria ja til et kjempelån og underskrev en kjempeavtale med Sovjetunionen. Og hvem er Syrias viktigste alliert i dag? Ikke noe nytt under sola her, nemlig Russland. Nå mente de vestlige stormaktene at det verste hadde skjedd. Og det verste som kunne skje på sånn 50- og 60-tallet, det var at Syria var going communist. Det er nesten like ille som å være islamistisk terrorist i dag, i hvert fall noe i samme gata. Sånn at CIA satt i gang og planla og prøvde å gjennomføre det ene kuppet etter det andre i Damaskus, drepe statsministeren og sånn, og så ble jo CIA avslørt hele veien. Og dette liksom bidro ytterligere til at forholdet mellom Syria og USA og Vesten, det har aldri blitt godt, og det har skåret seg fra første stund. Men jeg vil bare få si at det var ikke sånn at syrerne var blitt noen sånne blodrøde kommunister. Dette var et fornuftsekteskap. Sovjetunionen var ikke noe fornøyd med regimet i Damaskus, som de syntes var alt for lite ideologisk orientert, og alt for liksom sta til å, og ønsket å følge sin egen vei. Det ble aldri lykkelig, men begge trengte hverandre. I Syria så fortsatte militærkuppene. Nå skal jeg da sette sammen mine flotte huskeknagger. I mars 1963 kom Baath-partiet til makten i et kupp. Partiet hadde vokst, og det var en liten klikk unge, ambisiøse, alawittiske offiserer som dominerte Baath-partiet. Og hvor var disse offiserene utdannet? Ved militærakademiet i Homs og Damaskus. Ikke sant? Dette betydde at når Frankrike hadde sagt takk for seg, så var den eneste maktmiddelet, de som hadde makt i Syria, det var den syriske hæren, og der var nesten hele offiserskorpset alawitter eller andre minoriteter. En av disse som da var utdannet i militærakademi i Homs, var han her, Hafez al-Assad. Han var nå 33 år gammel og øverstkommanderende for flyvåpnet, og blant de dominerende medlemmene i Baath-partiet. Og jeg skal dvele litt ved Hafez al-Assad, for det er ganske spesielt. Født i en bondefamilie i 1930, i det der lille hjørnet som jeg viste i stad oppe i fjellene i Latakia, født i en jordhytte. Den første i sin familie, som ikke var analfabet, som kunne lese og skrive, og som gikk på barneskolen. Som 16-åring så meldte han seg inn i Baath-partiet, og ble raskt et veldig ivrig partimedlem. Han ville veldig gjerne ha videre utdanning, men hans familie var jo alt for fattige til å gi han noe utdanning. Så hvor havna han? Selvfølgelig militærakademiet i Homs. Ikke skolepenger, veien opp og fram. Der gjorde Assad det veldig bra. Og hva skjer så? Jo, han blir plukket ut til videreutdanning i Sovjetunionen. Akkurat underskrevet kjempe militæravtale, og Hafez al-Assad får sin utdanning i Moskva og andre steder, og blir en meget dyktig jagerpilot. Fortsetter med vervene i Baath-partiet. I 1966 så konsoliderer den militære, alawittiske grenen av Baath-partiet makten i et nytt kupp, kaster ut det som er av andre minoriteter, sunnimuslimer og annet, og det er disse yngre offiserene som overtok. Hafez al-Assad ble forsvarsminister og øverstkommanderende for flyvåpnet. Og jeg vil gjerne si at jeg tror det er kapittel 5 eller noe sånt i den boka mi, hvor jeg skriver om militærkomiteen. Det er altså Assad og 4 kamerater, 5 stykker.
Det er de som gjennomfører og styrer og pønsker ut hele dette kuppet, og det er nesten helt utrolig å lese og forske på at det går an. 13. november 1970, det det bildet der, da gjør Assad statskupp selv. Han arresterer medlemmene av regjeringen, og det ryktes at regjeringen synes det var så deilig å slippe å styre Syria, at de var helt glad for å komme i fengsel. Og det ble ikke løsnet ett eneste skudd. Tre måneder senere så ble Assad valgt til Syrias president for en syvårsperiode. Nå skal dere høre hvordan man har valg i Midtøsten. Han ble gjenvalgt i 1978, 1985 og 1991 med mellom 99 og 99,9% av alle stemmene. Dette heter demokrati i Midtøsten. Assad skulle bli en nøkkelperson i hele regionen og styre Syria med jernhånd til han døde en helt naturlig død 10. juni 2000. Sånn. Er dette mulig? Jeg sier bare militærkomiteen og fem kamerater. Baath-partiet og de militære var fundamentet for Assads regime. En enorm opprustning fant sted. Så vidt jeg husker så var det sånn på 60-tallet rundt 50 000 mann i den syriske hæren. I 1985 så var det en halv million, finansiert selvfølgelig av Sovjetunionen. Assad var helt besatt på å få tilbake Golanhøydene som Israel hadde okkupert under krigen i 1967. Og han pleide å si til de som gadde å snakke med han at jeg skal sitte med tærne mine i Genesaretsjøen og svømme rundt der som jeg gjorde når jeg var liten. Det er mitt forhandlingsutspill, og jeg viker ikke på det eneste tomme. Etterretningsapparatet i Syria ble bygget ut til uante proporsjoner. Hvilken som helst nabo, kollega, familiemedlem, kona din, mannen din, kunne være en av Assads mange etterretningsagenter. Hvis du var veldig heldig, så ble du arrestert, torturert en sånn tre måneder, slapp ut, eller så ble du bare borte og ble død. Hvor det kvart over jeg får det til å holde på til? Ja. Vi sitter jo helt stille, kan ikke si noe annet. For jeg har egentlig bare lyst til sånn liten ett minutt. For i 1977 så var den norske utenrikskomiteen på rundreise i Midtøsten. Og det var for øvrig der, visst nok Kåre Willoch fikk øynene opp for at Israel var ikke fullt så snille og greie som det man trodde i Norge. Men de kom også til Damaskus. Og tidligere leder av SV, Berit Aas, og nå er jo ikke dere mine studenter, så dere vet jo hvem jeg snakker om. Jeg må jo da fortelle dette helt fra bånd til studentene mine. Hun var medlem av utenrikskomiteen, og det var også, som dere også vet hvem er, tidligere medlem av SV, Finn Gustavsen. De hadde hotellrom ved siden av hverandre på hotellet i Damaskus. Og om morgen, dagen etter de kom, dette har Berit Aas fortalt meg, så hører hun bare et kjempehyl inne på rommet til Finn Gustavsen. Så hun løper ut av sitt rom og inn til Finn Gustavsen, og der har han dratt fra gardinene sånn og står bare og hyler. For utenfor lyktestolpen hang det en død mann. Sant? Skrekkregime som Syria ble. Og Finn Gustavsen glemte det aldri, ifølge Berit Aas. Assad slektninger og lojale lojale medarbeidere fikk nøkkelstillingene i staten. I 1973 kom det en ny konstitusjon. Presidenten kunne avsette og innsette alle regjeringer og statsministre. Han kunne legge ned veto mot alle lover. Persondyrking av presidenten ble et fremtredende trekk ved regimet. Store plakater av Assad, sånn ser det ut i Syria, og nå pleier Bashar al-Assad og sønnen å henge ved siden av. De var overalt. Lærebøkene ble skrevet om, sånn at det ble skrevet inn Assads heltedåder og hans lederskap til evig tid, og han skulle omtales som Syrias leder til evig tid. Ja, vi skjønner jo at dette kunne jo ikke gå helt bra, og innad i Syria så ble dette etter hvert vanskelig. En politistat, ineffektiv, undertrykkende,
kvelende med svært lite frihet for innbyggerne. Korrupsjonen florerte, svartebørshandelen like så, og Assad regjerte med absolutt makt. Og så hang det alltid ved han at han var jo ikke ordentlig muslim. Han var jo bare en vantro som ikke gikk i moskeen. Han var en alawitt som styrte da over dette store, store sunnimuslimske flertallet. Og det er da selvfølgelig, som du sikkert skjønner, det muslimske brorskapet, konservative islamister, konservative muslimer, hvor reaksjonene kommer først. Også de gamle, ærverdige, adelige, rike sunnimuslimske familiene, de hadde fått konfiskert alle sine eiendommer og borgerskapet, alle sine butikker med pennestrøk, for det var jo nå alle eiendom var statens eiendom. De var heller ikke veldig glad i Assad. Og i tillegg så begynte det etter hvert å reise seg en opposisjon over korrupsjonen og pampevelde. Og plutselig hadde Assad mer enn nok med å holde seg ved roret. Men det er da dette muslimske brorskapet hvor problemene for regimet kommer. Og de sto veldig sterkt i byene Aleppo, Homs og Hama. Og kjerneområdene for opprøret i Syria var jo nettopp disse byene. Og disse flotte byene er i dag ruinhaver. Fra 1976 så kommer det runder på runder med voldelige angrep mot presidentfamilien, mot alle som satt på makta. Og det er i mars 1980 at mer enn 200 blir drept i Latakia, altså denne alawitt-hovedstaden i det nordvestlige hjørnet. Og regimet svarer med å arrestere 8000 mennesker. Brorskapet svarer med nok et attentat, hvor så vidt Hafez al-Assad unngår å bli drept. Men som hevn så sender Hafez al-Assad hæren inn i det beryktede Tadmor-fengselet i Palmyra. Der sitter alle de arresterte medlemmene av brorskapet. Og det er alltid sånn at det er Hafez al-Assads bror Rifat som er mannen som har blod på hendene og som utfører oppdragene for broren. Sist jeg sjekket, så lever Rifat enda, om ikke helt i beste velgående, og har en stor korrupsjonsdom og annen på seg for masse snusk i Frankrike og så videre. Men Rifat og hans menn går inn i fengselet og skyter, dreper alle som sitter der på cella. I et grusomt blodbad. Et sted mellom 550 eller 1000 mennesker blir drept på cella, kanskje 2500. Hvorfor orker jeg fortelle sånne grusomme historier, og det kommer flere? Jo, fordi at dette regimet har allerede fra 70-80-tallet en politikk som går ut på at de som tør å mukke her, de får bare ett svar, skyt dem og drep dem. Allikevel så fortsetter brorskapet, og det er her i gamlebyen i Hama i 1982 at de bokstavelig talt blir knust. Brorskapet hadde egentlig overtatt og kontrollerte hele byen, og dette vil ikke Hafez al-Assad ha noe av. 2. februar 1982 så sender presidenten inn tungt artilleri, altså militære kjøretøy, delvis tanks og annet, og bare ruller inn i Hama, dreper alle som kommer i deres vei, knuser gamlebyen hvor brorskapet hadde forskanset seg med menneskene inni. Et sted mellom 10.000 og 30.000 mennesker dør i Hama i februar 1982. Skyt dem og drep dem, og så kan vi lure på, men hvorfor liksom har vi ikke visst mye mer om dette? Det er noe som heter før internett og før mobiltelefoner. Mye enklere å døve ned og dekke over hva man da hadde gjort. 10. juni 2000 så dør Hafez al-Assad. 17. juli, og nå er vi vips oppe i vår tid. 17. juli 2000 overtar Bashar al-Assad, dagens president, makten i Syria. Det var
aldri meningen at Bashar al-Assad skulle bli president i Syria. Det var det broren Basil som skulle bli. Men Basil, som var yndlingen til faren, ble drept i trolig et politisk attentat, en bilulykke, i 1994. Bashar al-Assad, han lever et nusselig overklasseliv i London. Han øyelege, han har privatpraksis, opererer grås der og annet. Han datanerd, og han veldig langt unna dette regimet i Damaskus. Han gift med Asma, britisk, syrisk dame, på forsiden av The Vogue og sånne ting. Så de lever liksom i sånn jetset, flott eget liv i Damaskus når Basil blir drept. Da sier bare Hafez, vennligst, kom tilbake øyeblikkelig til Damaskus og til Syria. Du skal læres opp i dine militære plikter og få din utdanning ved militærakademi i Homs, og så videre, og så videre. Og 34 år gammel så overtar Bashar makten i Syria. Da opptøyene i den såkalte arabiske våren når Syria våren, altså 2011, så syntes både regimet, Bashar, og det som måtte være opposisjon, å ha blitt tatt helt på senga. Det fredelige demonstrasjoner her i den lille byen Dera, som utløser hele opprøret og borgerkrigen. Syria var helt rolig fra det begynte den arabiske våren i desember 2010, og ingen trodde egentlig at det skulle bli noe bråk i Syria. Og så det en liten gjeng med skolebarn i alderen sånn 9-12 år, som har sett på Al Jazeera, som har blitt lov i Syria, at noen egyptiske skolebarn på arabisk har skrevet på veggen ned med regimet. Skulle de aldri ha gjort. Skolebarna blir arrestert, torturert, trukket ut alle neglene på, ført til Damaskus, og foreldrene går ut i gata og sier, vi vil ha tilbake, hvor er barna våre, vi vil ha dem tilbake. Og da burde dere vite hva som nå blir svaret. Bare ett svar. Skyt dem og drep dem. Sant? Regimet skyter rett inn i folkemengden med skarpt. Dagen etterpå så det både i begravelsen og annet enda flere mennesker på gatene. Nye opptøyer, nye drap, og plutselig så det denne episoden som gjør at opprøret sprer seg snart over hele Syria. Syrerne hadde fått nok, og de ble utsatt for en helt brutal nedslakting av regimet omtrent fra første stund. Her i Vesten hvor vi bor, og ikke minst i USA, så var det egentlig skjønn enighet om at Bashar al-Assad han måtte gå av for at konflikten i Syria skulle løses. Men det var ingen her i Vesten, altså NATO eller andre, som hadde tenkt å bidra militært til Assads fall. Dette ikke Libya, for å si det sånn. Det rådde stor usikkerhet i Brussel og i Washington. For eksempel, hva ville komme i stedet for Assad hvis han ble fjernet? Hvor sterk var han egentlig militært? Og hva med disse opprørerne? Hvem var de? Og hvor sterke eller svake var de egentlig? Vestlige ledere hadde veldig lite kunnskap om Syria, og de kom stort sett med gale svar. Innen utgangen av 2012 hadde opprøret i Syria forvandlet seg til en brutal borgerkrig. Opprørerne kjempet innbitt og tok store tap. Samtidig så var de internt splittet. Det var helt umulig å vite hvem som var på lag med hvem. Og jeg husker statsminister Erna Solberg snakke om opposisjonen i bestemt form i Syria. Og jeg lurer på om hun visste hvem opposisjonen i Syria var, for det var jo minst 100 grupper som skiftet da sengepartner omtrent som, unnskyld meg, vi skifter undertøy, ante ikke hvem som var på lag med hvem. Og de kranglet ekstremt innbyrdes. De som var best organisert, det var selvfølgelig det muslimske brorskapet,
islamistene. De moderate og sekulære som liksom var på vårt lag, de slet mest. Men for å si det helt brutalt, USA og NATO kunne ikke bry seg mindre. De syntes selvfølgelig det var ille at det døde mange syrere, men så lenge opprøret forble innenfor Syria, så hadde det jo ingen innvirkning på USAs eller Europas politikk. Selv ikke kjemiske angrep av regimet på sin egen befolkning var nok til at noen gjorde noen ting. Derimot, denne gjengen her, den islamske staten, gjorde at pipa i Brussel og Washington fikk en helt annen låt. Hele verden var i sjokk da IS la under seg store områder i Irak. Jeg skulle nå switche over til foredrag om Irak, skal ikke gjøre det. Men ikke sant? De rykker rett nordover i Irak fra Bagdad. De tar Mosul omtrent på noen dager. IS blir den rikeste opprørsbevegelse vi har i hele verden, fordi at hele den irakiske hæren, som er velutstyrt med amerikanske våpen, har stikket av. Oljeressursene er i Mosul, og de raner banken, så de har altså så mye penger og våpen og olje at de kunne bare liksom sitte der og bare forsyne seg alt de ville. Men dette ville ikke USAs president Barack Obama ha noe av. Fordi at internasjonal terrorisme, det vil vi ikke være med på. Borgerkrig i Syria, det er en ting, men internasjonal terrorisme og islamister, det vil vi bekjempe. Så fra september 2014 ledet USA an i en storstilt bombeaksjon mot IS både i Irak og Syria. Og etter å ha gitt store mengder med våpen og forsyninger til vennen Assad-regimet, gikk også Russland massivt inn på Assads lag i september 2015 for å redde Assad, som holdt på å tape hele borgerkrigen. I praksis kjempet nå, dette liker dere sikkert ikke å høre, Vesten, USA, Europa, NATO, Russland og Iran samme kamp mot IS, men i virkeligheten som en konsekvens for Assad. Vi var med på å redde Assads regime når han holdt på å tape. Det skulle snart vise seg selvfølgelig at denne samlede militære aksjonen gjorde det veldig enkelt for regimet på bakken å rykke fram og gjenerobre områder. Og de sekulære, mer moderate opprørerne som hadde tigget og bedt NATO og Vesten og USA om våpen og penger og hjelp, kunne knapt nok forestille seg at de stedet skulle få bomber i hodet. Innen utgangen av 2018 så vaiet Syrias flagg over det meste av landet. Bashar al-Assad hadde fått tilbake kontrollen. Iran og Hizbollah hadde hele tiden vært hans viktigste allierte. Men det var selvfølgelig takket være Russlands massive militæraksjon i 2015 som hadde snudd krigen. Og grunnen til at Russland ikke gjorde dette før, vet vi jo nå, var at Russland var jo opptatt i Ukraina med å erobre de østlige provinsene og Krimhalvøya i Ukraina, og Putin var visstnok veldig fornøyd med at han ikke fikk noen slags form for straff eller reaksjoner av Vesten for det. Så han kunne med et smil virkelig melde seg på i Syria. Også USA og den vestlige koalisjonen, altså vi, hadde hjulpet Assad med å vinne krigen. USAs massive bombing og ødeleggelse av IS-kalifatet østfra hadde gjort det mye enklere for Assad å rykke fram. Og uten russisk og amerikansk hjelp så hadde Assad vært en slagen mann. Hva slags seier er dette for Syria? Hvordan skal det internasjonale samfunnet, altså vi, forholde oss til dette Syria? Skal vi bidra til gjenoppbygging?
Skal vi fortsette som vi gjør og kreve at Assad må gå av først? Og ettersom det helt usannsynlig, og det enda mer usannsynlig at det finnes noen andre, hvem skal da bidra til å få dette landet på fote igjen? Og hvem vil betale? Eller det noen som vil betale i det hele tatt? Fordi at resultatet av 7 år med borgerkrig, det har jo vært helt katastrofalt. Over halvparten av en befolkning på 22 millioner har enten flyttet ut av Syria, eller internt fordrevne i dette ødelagte landet. Det oljekrise, det økonomisk krise, det krise i helsevesen, det krise overalt. Det korrupsjon, det smugling, det narkotrafikk, i det hele tatt. 80% av syrerne lever under fattigdomsgrensen, arbeidsledigheten kanskje rundt 30%. Jeg kunne holdt på lenge. Hvem vil hjelpe Syria å håndtere alle disse krisene? I realiteten så det ingen. Syrias eneste venner og alliert, Russland og Iran, opptatt. Iran har mer enn nok med å holde seg flytende og holde orden på sitt eget regime. Russland opptatt i en annen krig. De vil ikke bidra til, og har ikke mulighet til å bidra til, masse penger til gjenoppbygging. Og hva med våre venner amerikanerne, USA? Jo, USA strammet snarere til grepet etter krigens slutt. I 2018 hadde president Donald Trump fått igjennom loven med det fine navnet «Ingen assistanse til Assad-loven». Og den skulle effektivt hindre at humanitær hjelp fra organisasjoner som Verdensbanken skulle gå til gjenoppbygging. Cæsar-sanksjonene innført i 2019 straffer alle som driver forretninger med noe av regimet i Syria. Og hva med EU, oss her i Europa? Jo, vi splittet i synet på Assad, men stormaktene Storbritannia, Tyskland og Frankrike står skulder ved USA i tykt og tynt og vil ikke bidra, og vil heller ha strammere sanksjoner enn å slippe opp på det. Kina kan vi jo nevne. Kina sitter rolig og pent på gjerdet i alle sånne konflikter i Midtøsten. De har selvfølgelig nå meglet mellom Iran og Saudi-Arabia, så de har fått åpnet ambassader hos hverandre. Men vi er selvfølgelig ikke inn og bygger opp dette greiene her. Det ikke sånn Kina bruker penger på. For oss i Vesten så dette veldig dårlig nytt. For det første så har vi jo da svekket vestlig innflytelseopposisjon i Syria og i Midtøsten veldig. Og USAs president Joe Biden fra 2001 har fulgt opp politikken til sin forgjenger. Og verdens oppmerksomhet har jo for lengst vendt seg vekk fra Syria. Først til Afghanistan, hvor USA trakk sine styrker ut i august 2021, og Taliban la under seg landet i en sjokkerende for oss lynkrig. Fra februar 2022, krigen i Ukraina. Fra oktober 2023, krigen på Gazastripen. Og Syria har for lengst havnet i glemmeboka, og en stat som i virkeligheten har gått i oppløsning. Ingen vil betale, og det syriske folket betaler en helt grusom pris. Og da det til slutt kanskje på sin plass å si at men bør det være sånn? Bør vi synes at dette en all right sanksjonspolitikk? Eller det lov til å komme med andre meninger og ideer? Fordi at jeg kan love dere, IS på full fart fremover. Opprørerne på full fart fremover i visse områder. Det tikkende bomber, det vi har laget. Og Syria faktisk et av våre nærområder. Så jeg vil slå et slag for å tenke gjennom i hvilken grad sanksjoner mot sånne regimer nytter, om det hjelper, og hvem det vi straffer. Eller, for å si til slutt, jeg møtte FNs utsending til Damaskus. Og han fortalte at han hadde vært i Brussel for å få mer nødhjelp og penger inn i Syria.
Dette var i fjor. Og han fortalte at han, for det ser sånn ut, ikke sant? Bortsett fra der regimen er i Damaskus, de har bygd eget noe nytt, flunkt nytt kjøpsenter og lekkere kaféer og restauranter. Men sånn ser det ut forresten. Så han hadde spurt i Brussel om EU ikke var for at syriske skolebarn skal gå på skolen. Og i Midtøsten er det veldig kaldt om vinteren. Det er det stedet jeg fryser mest av alle steder når jeg er der. Så han hadde spurt om han ikke var sånn at han kunne få dører til disse bygningene. Jo, jo, hadde de sagt i Brussel, dører. Det er nødhjelp, det skal du få. Ja, men vi har ikke noen vinduer heller. De er jo blåst ut for lengst, sa FNs utsending. Jo, vinduer skulle han også få. Men så sier han, det regner, så vi har jo ikke noe tak. Så han lurte på om de var sånn kunne få et tak. Og vet dere hva EU og Brussel svarte da? Nei, nei, tak er gjenoppbygging. Tusen takk. Tusen takk for et gripende foredrag. Vanskelig å ta inn over seg, masse informasjon. Og jeg er sikker på at det er noen spørsmål fra salen. Ja, tusen takk for et engasjerende og informativt foredrag. Jeg har to kommentarer. Egentlig et spørsmål. For det ene, det er altså... Er det noen initiativer, gjør det syriske regimet noe for å få en vestvendt dialog? Det er det ene spørsmålet. Og det andre, det er et spørsmål du stiller, og jeg vet ikke hvem du stiller det til. Nei, liksom. Ja, og jeg vil gjerne høre dine betraktninger. Hvordan kunne denne ene mannen med fire kamerater ta makten i Syria? Og det er selvfølgelig umulig å svare på, men jeg spør deg likevel om kommentarer til det spørsmålet. Ok, vi tar det siste først, for det er nesten lettest. Hvordan Hafez al-Assad og hans kamerater kunne ta makten i Syria. Altså, de kalte seg militærkomiteen. Og kanskje du skal lese, tror jeg, femte kapittel. Men det som er helt klart er jo at her lages det noen strukturer. Og det er det jeg er veldig opptatt av med disse knaggene mine. Du har et Frankrike som forlater et helt ustyrlig land, hvor ikke du har noen institusjoner, ikke bygd opp noen ting. Og så har du den eneste... maktfaktoren i landet er det syriske offiserskorpset. Og dette syriske offiserskorpset består nesten utelukkende av alawitter, og det er da Hafez al-Assad og kameratene som sitter på toppen. Og de, altså det er jo en veldig lang historie, de kvitter seg jo med motstandere, opposisjon og andre, men fordi de har denne makten som er den syriske hæren, så klarer de i dette kaoslandet og bruke den makten, rått og stygt, til å etablere dette regimet. Og fordi du da bygger ut og bygger ut og bygger ut et skrekkregime, så får du heller ingen opposisjon. For de blir drept, altså de blir tatt vekk øyeblikkelig. Så du får ikke noe kronprins, du får ikke noe arvtager i sånne regimer. Og så hva var første spørsmålet? Nei, det var altså, er det noen initiativer? Jo. Nei, nei. Altså, det er jo et enda større dilemma, for hva gjør vi med sånne fryktelige regimer som egentlig bare blir mer fryktelige, og som synes det er helt greit å sulte ut sin egen befolkning? Det er jo et kjempeproblem, fordi at dette regimet, etter at de har fått makten tilbake, de sitter jo da i denne lille hyggelige enklaven rundt Damaskus, og er tilsynelaten helt avkuttet og avsondret fra resten av folket og av hvordan det ser ut så vidt du beveger deg utenfor Damaskus. Det gjør du selvfølgelig heller ikke, bortsett fra de militære som holder kontrollen. Og så ser du også ut til at de egentlig ikke har noen insentiver til for eksempel å få tilbake alle de millioner av mennesker som er utenfor Syria. Og alle rare ting, 7. oktober 2023, når Hamas angrep Israel i den terroraksjonen, så landet jeg i Beirut om morgenen sammen med noen andre forskere fra Prio, og slår på mobiltelefonen, ikke sant? Og det bare tikker jo inn meldinger om hva som har skjedd, og Libanon skjelver.
Og den norske ambassaden som hadde oss som gjester likte ikke å ha noen nordmenn der, for det var jo snakk om å evakuere alle med en gang. Men det du da ser, for eksempel i Libanon, i Tyrkia, 3,6 millioner flyktninger. Jeg tror ikke jeg skal begynne å snakke om Erdogan, bare si stakkars Jens Stoltenberg. 3,6 millioner flyktninger som sitter langs grensa, kanskje 1 million flyktninger i Jordan. Assad ser ikke ut som å være noe interessert til å få dem tilbake. Men det er der jeg liksom tenker på det litt sånn åpne spørsmålet, er at kunne det være mulig, i stedet for sanksjoner og mer sanksjoner og strammere sanksjoner, å lage noen sånne insentiver om at, ganske vanskelig, at altså, du kan få tilbake disse og disse flyktningene, og så kan du få noen penger, og så kan de prøve å gjenoppbygge sin landsby. Problemet er jo at veldig mange av disse flyktningene er redde for sin egen sikkerhet. Så de blir jo støkk i de landene rundt, og vi i Europa, festning i Europa, vi vil ikke ha en eneste syrer inn hit. Det er der vi står. Da har vi Ivan Neumann på bakerste benk der. Gutta på bakerste benk, så stiller jeg spørsmål i dag. Ja. Jeg sitter alltid på bakerste benk. Ja. Du, dette var jo svært lærerikt. Jeg har en kommentar og et spørsmål. Og kommentaren er at jeg synes vi trenger noe litt oppløftende. Det er jo ikke, det er jo ikke mange lyspunkter her. Så altså, sett fra Russland så er jo dette det ene stedet de har feste i Midtøsten. Og de bruker altså samme taktikk som de alltid bruker, som de brukte internt mot Tsjetsjenia, som de nå bruker i Ukraina, nemlig å bombe absolutt alt og alle. Det er, og den gode nyheten der, det er jo altså, for det første at det er dette ene landet Russland sitter i. For det annet at dette er jo ikke akkurat noen måte å vinne hjerter og sinn på. Altså hvis man ser på andre land, så under sovjettiden så hadde man en potent ideologi. Noen av oss synes ikke noe særlig om den, men det var mange som gjorde det. Så man var altså en faktisk ideologisk kraft i verdenspolitikken. Det er man jo ikke. Så det eneste andre stedet man fatter interesse er altså i vestafrikanske militærdiktaturer, som er blant de aller fattigste i verden. Så dette er jo ikke noen god politikk. Når man i tillegg også får en situasjon hvor Putin faktisk uttaler i rene ord at det var fint med krigen i Syria, fordi de fikk testet en rekke nye våpensystemer. Altså, det kan man mene, og det har vært flere tilfeller av det. Altså, alle mulige sånne situasjoner har et element av det, uansett hvilke land det er. Men det skal altså en russer til å si det. Så den gode nyheten her er jo at dette ikke er noen måte å svinge seg i dansen på internasjonalt. Og så er det spørsmålet. Så, du sa det ikke, men jeg hørte, du må korrigere meg hvis jeg tar feil her, men jeg hørte en undertone på hvorfor gjorde ikke Vesten noe. Og det vet vi jo, det er jo Barack Obama som hadde den ekstremt amerikanske doktrinen «Don't do stupid shit». Den ble aldri kalt Obama-doktrinen, for den var vel ikke formulert på en måte som egnet seg til det. Men hvis jeg skal be deg tale direkte om det du bare antydet indirekte, da. Altså, den avveiningen der, skulle man ha gått inn, skulle man ikke ha gått inn, gitt hvordan situasjonen var? Så jeg synes nesten du skylder oss å si noe om det, gitt at du antydet det, altså. Jeg synes, Ivar, du stiller vanskelige spørsmål. Men jeg kan prøve på et godt poeng. Men altså, det blir ikke lystig. Da er det feil foredragsholder og feil region. Her kan det ikke bli lystig. Men det som jeg er veldig opptatt av, og som jeg nå også driver og skriver og jobber med, det er jo det jeg kaller det regionale spillet i Midtøsten. Hvem er på lag med hvem? Og det er ganske viktig å understreke at på dette laget som visst nok kaller seg motstandsaksen, det er da følgende gjeng, jeg tror jeg skal si det sånn, Iran, over nå til shia-muslimene, som har makten i Irak, etter at våre venner amerikanerne gjorde Irak til en oppløst stat. Ikke noe god idé. Og så er Iran, det religiøse Iran, alliert med det helt sekulære Syria. Det er også veldig rart. Men det var jo fordi at de tidligere hadde Saddam Hussein som sin felles fiende. Ikke sant? Min felles fiende er min venn, bla bla.
Så da har du Iran, shia-muslimene i Irak, du har Syria, og du har Hizbollah, shia-muslimene i Libanon, som er også både ideologisk og politisk og religiøst i allianse med Iran. Og så har du holdt inne i Yemen, men de kan vi hoppe over foreløpig. Dette er det ene laget, og de har Russland som sin allierte og venn. Poenget, problemet for Syria, det er jo at de rike golflandene, Saudi-Arabia og de andre, er på det andre laget, og de kan ikke fordra Syria. De har egentlig ikke tenkt å bruke noen av sine oljepenger til å gjenoppbygge dette landet, og synes jo delvis det er ganske fint, så lenge ikke det plager dem, at det ser sånn ut. Så det er litt liten hjelp å hente. Det er et veldig stort problem, fordi at jeg tror faktisk det er et problem for regionen og også for oss, å lave sånne tikkende bomber. For det er det det blir, ikke sant? Eller allerede er. Så det er det ene svaret, at det skjer ikke noe her, det skjer ikke noe endring her, for det er ingen på det laget som har lyst til å endre det. Det andre, som du spurte om, hva var det igjen? Jo, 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 for ikke å gjøre akkurat. Ja. Hvorfor gjør ikke vi her i Vesten noen vei? Hvorfor gjorde vi ingenting? Og det er jo selvfølgelig fordi at da kunne jeg bare switche over til Israel og palestinerne. Vi er ikke på Syria-laget. Syria er på Russland-laget. Og det er uaktuelt og var uaktuelt for NATO å sette i gang en tilsvarende bombeaksjon som vi gjorde i Libya. Det er omtrent å erklære i hvert fall nesten Russland krig, og det hadde ingen i NATO tenkt. Og dessuten så trua ikke borgerkrigen i Syria stabiliteten til oss her i Europa. Men så kan vi kanskje lure på, som jeg kanskje synes er mer å lure på, hvorfor vi ikke prøvde før 2014 å mobilisere mer og gi mer støtte, hjelp og våpen til de mer moderate, sekulære opprørerne, som egentlig er litt på vårt lag. Men vi gjorde ikke det heller. Og når vi fant ut at vi skulle gjøre det, så var det alt for lite, alt for sent, fordi at IS ble så truende. Og så er det helt riktig at Obama var under et voldsomt press for å gripe inn, og holdt på å gripe inn, når regimet i Damaskus også gassa en landsby like utenfor Damaskus. De gasser sine egne, og da hadde vi sagt at det er en rød linje. Men selvfølgelig, Obama er jo heller ingen dum mann, så han skjønte at liksom, å gå inn her med amerikanske militære styrker, veldig tvilsomt hva han ville oppnå med det, og da fikk vi jo denne aksjonen med å fjerne kjemiske våpen fra Syria, som også Norge var med på. Så jeg har jo ikke sagt at noe av dette er lett eller enkelt, men en kan jo lure litt på, for eksempel, hvorfor ikke vi kanskje hadde litt større kunnskaper, skjønte litt mer, for eksempel tenkte på at å sitte oppe i våre, ikke våre, amerikanske bombefly, og bare liksom slippe bomber ned, uten å tenke på hva som blir resultatet på bakken, er en sabla dårlig idé. Og så, for noen ganger så er ikke vi heller så veldig smarte, så fant vi ut at, ja, men shit, her i Syria, det er jo ingen på bakken til liksom å hjelpe oss å sikre disse områdene. Jo, da var vi jo en periode veldig god venn med kurderne, som gjorde, unnskyld meg, møkkajobben på bakken ved å hive IS vekk. Men når da denne krigen var over i 2018, så sa jo Donald Trump America first og bye bye, og så bare forlot han også våre allierte kurdere. Var ikke optimistisk det? Da har vi bak der, ja. Torstein Nydrebø, det var interessant å høre. Jeg hadde et spørsmål, du var så vidt inne på dette med Tyrkia. Dette er gammelt tyrkisk territorium. Du nevnte ikke noe særlig hvordan Tyrkia står opp i alt dette her, og så videre, kurderne og så videre, men hva er tyrkernes posisjon? Det var det ene. Hvordan kan de bidra til å få noe bevegelse her? Og det andre er, vi er vant til å tenke på Midtøsten som energistrategi. Og jeg forstår at Syria er det ikke noe særlig energi. Jo, jo, litt. Litt, ja, litt. Men ikke store saker. Det betyr ikke noe.
Hva er det fundamentale, grunnleggende, strategiske ved Syria for stormaktene? Du kunne reflektere litt på det. Takk. Altså, det første spørsmålet er egentlig lettest. For det er at dette er for Russland veldig viktig. Dette er Russlands eneste alliert, og de er godt etablert helt fra 1957 i Syria. Og den geopolitiske beliggenheten, altså ut Svartehavet, kommer jo hele russiske flåten og så videre. Og rett inn øst der ligger jo russiske havnefasiliteter og militære baser og annet. Så det er viktig for Russland. Og det vil si at da er det også viktig for USA-laget, for da er dette, ikke sant, det faste, harde, klare punktet til Russland. Og så er det Tyrkia, det er jo selvfølgelig minst 10 foredrag til. Men kortversjonen er at president Erdogan er opptatt av president Erdogan. Punkt nummer to er at det han avskyr mer enn syrere og annet, det er kurdere. Altså Tyrkia var med på å slippe inn de fleste fremmedkrigerne fra IS, kom jo inn til Syria 50 000 via Tyrkia. De sa at grensa til Tyrkia er som en sånn her sveitserost, de bare slipper inn dem, så det er han ikke så nøye på. Men kurdere derimot, bare tenk på Sverige og NATO-medlemskapet, det vil han ikke ha. Så det han da har gjort på denne grensa, det er at han har jo laget en, altså Tyrkia, og Tyrkia er jo alliert med oss. De er den største stående, bortsett fra USA, største stående her i NATO. Og Erdogan og Tyrkia driver jo bare marsjerer inn over gammelt syrisk territorie, og har jo der laget en egen sikkerhetszone. Der bodde det stort sett kurdere, så de er jo tatt bort og vekk, eller drept, eller klemt sammen andre steder. Og så er den store planen nå til Erdogan, 3,6 millioner syriske flyktninger i Tyrkia, som hverken Erdogan eller mange tyrkere egentlig er så glad i, og er en stor belastning. Det første han gjør, det er å lave en deal med EU og Brussel. Og den dealen er jo mot masse penger og annet, så skal han holde grensa si lukket, så ikke det kommer noen forbaska syrere inn til oss. Og hver gang vi ikke gjør helt som han vil, så det gjelder Stoltenberg og andre i Brussel, så sier bare Erdogan sånn, jeg laver en liten hull i gjerdet her, så kan dere få noen syriske flyktninger, jeg er 3,6 millioner. Nei, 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 og så får han da mer penger eller hva han noe enn vil ha. Men planen hans er jo da å lave en boost til det tyrkiske næringslivet og byggeindustrien, og bygge masse boliger til disse syriske flyktningene, som kommer fra helt andre steder i Syria, men han er jo da kvitt en del kurdere, så skal de få nå bo og bygge hus og sånn på da denne sikkerhetszonen mellom Tyrkia og Syria. Det er det Erdogan driver med. Og vi, altså USA står med noen få styrker helt øst i Syria. Der er det nå stort sett kurdere og veldig fundamentalistiske konservative innbyggere. Og grunnen til at USA står her, det er jo for å hindre at Bashar al-Assad-regime og det syriske folket skal få adgang til sine egne oljeressurser. Altså, det er liksom ikke noe pen, eller Ivi ville ha en mer optimistisk tone. Det er i grunnen ikke så veldig bra. Så hvis jeg klarer liksom ikke å komme på noe annet da, enn at vi, at sånn der, jeg vil gjerne ha, vi skal ikke ha det nå, diskusjon om sanksjonspolitikk, og hva vitsen, hva oppnår vi med den politikken som vi innfører. Det er et spørsmål vi bør stille oss, og så bør vi kanskje tenke at, og det tror jeg faktisk Norge er, i litt føresettet når det gjelder å presse på for å gi mer nødhjelp og mer humanitær hjelp til det syriske folket. Men jeg tror Norge møter store problemer fra de store EU-landene som bare ikke vil ha noe med dette regimet å gjøre. Da var det nei på ja, han som reiser seg der. Ja, Lars Mjøseth.
Du sier at Syria er den verste av de verste i den regionen. Kanskje. Men jeg tenker på, du viser jo til Ray Hinnebusch sin forskning, og han har jo lagt stor vekt på dette begrepet om den populistiske pakten. Og det er vel en type pakt som forskerne har påvist i mange av disse landene, og også forsovet i Putins Russland, med at det i en viss historisk periode var den situasjonen at man sier vi skaffer dere sosiale rettigheter. Altså dette var jo populistene, de militærbyråkratiske regimene, som brøt med disse tidligere avtalene med Frankrike og England og så videre. Dere får helse, dere får utdanning, men dere får ingen politiske rettigheter. Og da er mitt spørsmål, og så bryter jo dette kraftig sammen, som du har vist i etterkant, altså i forlengelsen av den arabiske våren. Ja. Det som var min kommentar, det er at du nevnte ikke dette med det faktiske velferdsframskrittet som var for en del av disse landene i kort periode. Men hovedspørsmålet mitt er denne type populisme hadde man i mange av disse landene, og det ble dramatisk og meget tragisk sammen i Syria. Hvis du skulle sammenligne med noen av de andre av de verre, av de verste eller verre, eller hvem som nå er nummer en, hvilke andre land i regionen ville være mest interessante i en sånn sammenlignende studie? Og jeg tenker at kanskje en sånn type case-orientert spesifisering ville kunne blinke ut enda mer presist hva som det var som gikk virkelig galt i Syria. Takk. Jeg kunne holdt altså for å si sånn, det er veldig mye jeg ikke har snakket om, det må jeg vel få til å si, men det vi ser da eller det vi så i Syria, det var jo at langt på vei så var jo det syriske folket, hvis vi skal snakke om det, de har jo aldri blitt spurt, så det er liksom litt vanskelig å snakke om dem, men det syriske folket, de var jo langt på vei fornøyd med at i Syria fra 70-tallet, altså fra Hafez al-Assad begynte, ble rolig, struktur, orden, jobber, velferdsstat, til og med kvinner, ikke sant? Utdanning, masse muligheter. Og det er på en måte en sånn, litt sånn uskreven pakt, som jeg tror at mange av folkene i Midtøsten gjerne er med på, fordi at de kommer ofte da fra 10 år tidligere, med politisk kaos og helt sånne grusomme og litt elleville uforutsigbare tilstander. Sånn at i begynnelsen av Hafez al-Assads styre, så var det, jeg skal ikke si at folk var fornøyde, og det er litt vanskelig å snakke om oppslutning, men Syria var på mange måter en godt fungerende stat på et sånt sosialt, utdanningsmessig, til og med delvis økonomisk plan. Man blir bygd industri og ordnet på jordbruk og så videre. Problemet er at på et eller annet tidspunkt her, så vipper dette over, fordi at når folk da får kanskje bedre økonomi og bedre levekår, så vil de kanskje også ha mer rettigheter og større frihet. Og dermed så kommer vi liksom tilbakeslaget som bare det. Og hvis jeg skal sammenligne med et annet av de verste regimene, så er det jo Irak som er nærliggende å sammenligne med, hvor selvfølgelig Saddam Hussein og hans grusomme regime ble lime i regimet, i staten, hvor også mange irakere fikk faktisk utdanning og en god del rettigheter og muligheter, bortsett fra ingen politisk frihet, og dette slår stadig da tilbake etter hvert som disse regimene blir også mer og mer autoritære og grusomme. I dag står vi jo igjen med det store paradokset at når George W. Bush invaderte Irak i 2003, jeg liker best å kalle ham for Baby Bush for å skille ham fra faren, da sa jo han at demokratiet skulle komme til Midtøsten, og de skulle falle som dominobrikker for et demokrati. Han sa dessuten også
at han gikk til korstog mot Irak, og jeg vil i hvert fall ikke være med på i kristendommens navn at det var noe særlig fint å bruke religionen vår til dette. Men det vi ser er jo at etter at du fjerner sånne autoritære regimer, så får du det bare enda verre. Etter USAs invasjon i Irak, i Afghanistan, og da nå Russland og USA og alle sammen som ødelegger strukturen og bomber Syria, så har alt bare blitt mye verre. Det er kanskje den største lærdommen vi har av stormaktsintervensjon, at vi har grusomme regimer, men i det de går inn og så trekker seg ut, så blir alt, det er det verste en kan gjøre. Jeg vet ikke helt om det var svaret på spørsmålet, men det var et forsøk. Jeg heter Unni, jeg jobber her på akademiet. Jeg var første gang i Damaskus i 1997. Den gangen så anså UiO det som et trygt sted å være for sine arabiske studenter. Så da sendte de oss heller dit enn andre steder. Og da lærte vi, forsøkte i hvert fall, å lære arabisk på Goethe-institutt. Og den gangen så husker jeg jo disse propagandaplakatene som ble kalt Faderen, Sønnen og Den hellige ånd, altså den avdøde sønnen. Og da skjønte vi jo at Bashar kom til å groomes inn i dette regimet. Han er vel født kanskje midten av 60-tallet. Han har nå ganske unge barn, like unge som studentmedarbeideren her i dag, tidlig i 20-årene. Groomes de på samme måte for å bli den nye kronprinsen av Syria, eller er det andre alawitter som seiler opp som ny kronprins? Dette vet vi veldig lite om. Men jeg vil tro at dette regimet lever jo også nå så isolert, med bare selvfølgelig lojale medarbeidere både i hæren og i det militære og i det politiske miljøet, at det er ikke sikkert de tenker jo ikke så mye på arverekkefølge kanskje ennå, men jeg tror det er ganske sikkert at i disse regimene, hvis ikke noen fjerner dem ved fysisk makt, så arver man disse embetene. Så det kan godt tenkes at det kan være et av barna til Bashar al-Assad, hvis ikke noe skjer i mellomtida. Og jeg tror jo kanskje ikke at det er farlig å være historiker og spå om fremtiden. Men det ligger ikke an til at han kommer til å bli fratatt sin makt. Med det første. Kjetil? Jeg lurte på, du startet i 1922 med den statsdannelsen som Frankrike sto for i Syria. Så at de sto også for opprettelsen av Libanon. Det var det på, hvis du sammenligner de to, de gikk jo litt annerledes i Libanon. Hva gjorde Frankrike annerledes der enn i Syria? Vi kan ikke akkurat si at det gikk så bra i Libanon. Men jeg vil jo gjerne snakke om Sykes-Picot-avtalen fra 1916, hvor britene og franskmennene tar passer og linjal og deler opp disse områdene seg imellom. Og det yndlingslandet til Frankrike er jo Libanon. Men det er jo da maronittene, du må ikke engang være kristen, du må være romersk-katolsk maronitt for på en måte å være president i Libanon. Så det er jo de vil sikre hele tiden, og de maronittene de sutter av noe innmari, for de syntes de hadde fått et lite, så veldig lite land. Så Frankrike tok fra de opprinnelige planene og ga hele det som i dag er Bekaa-dalen, og la det til Libanon. Og deler av områden, altså fra liksom Beirut og nordover langs kysten, og la også det til Libanon, sånn at Syria fikk en veldig mye mindre, bitteliten kyststripe. Og grunnen til det var at dette ville maronittene, bestevennene til Frankrike, ha. Det Frankrike er ikke så veldig gode på, må jeg si, sånn der imperiepolitikk og kolonier og sånt, for det de ikke tenkte på, det var at når du legger til Bekaa-dalen, der bor det stort sett fattige shia-muslimer. Nord for Beirut bor det ikke så fattige, men der bor det stort sett sunni-muslimer. Og Frankrike hadde basert hele sitt styre på de kristne maronittene. Så det vil jo si at de var jo i utgangspunktet de kristne, sammen med de gresk-katolske og de andre, i mindretall.
Sånn at Frankrike og sammen med de kristne maronittene mekka jo til en nasjonalpakt, og alle her må bare huske på, det har ikke vært en eneste folketelling i Libanon siden 1932. Vi aner ikke hvor mange som bor der, fordi at de kristne vil være klart i mindretall i den i en sånn telling. Og det vil si at her sikret man da en slags sånn fordeling, hvor maronittene alltid må ha presidentembete. Det må alltid være en sunnimuslim som er statsminister i Libanon. Og hva fikk shia-muslimene, som er den største gruppa? Jo, de fikk stortingspresidenten, talspersonen i nasjonalforsamlingen. Sånn at dette her ga jo grunnlaget for, etter hvert på 80-tallet, dannelsen av Hizbollah, og håper å si, hvordan shia-muslimene da reiste seg mot mangelen på egne rettigheter og innflytelse. Og selvfølgelig evinnelige borgerkriger med Israel, som gjør at dette landet er jo skutt sønder og sammen, og delvis også i dag på sammenbruddets rand. Veldig bra. Lystig? Ja, da ser jeg ikke noen flere spørsmål fra salen. Det har vært en utrolig spennende guiding og innføring i en veldig kompleks problematikk, og jeg tror vi er mange som har mye å tenke over. Og vi forstår vel kanskje bare bruddstykker av det. Jeg er overbevist om at dette var bare toppen av isfjellet, at du kunne holdt på i timesvis og dagesvis. Men uansett, tusen takk for et fantastisk foredrag. Tusen takk.